Det er en trussel mot demokratiet. I inkompetente og statslige kretser har det blitt mot å si «Det er en trussel mot demokratiet» hver gang noen påpeker, og da spesielt når alternative medier påpeker, at korrupte og udugelige politikere styrer Vesten rett mot avgrunn. Alle vestlige land er belemret med papegøyer som sier denne motefrasen «Det er en trussel mot demokratiet». Papegøyer i alle vestlige land har samtidig kastet seg på denne moten. Som om denne ideen skulle komme ut fra noen tenketanker her og der, klekket ut fra noen young global leaders som har fått servert spørsmål som de selv er alt for inkompetent til å forstå at det er ledende spørsmål. Men vet de egentlig hva de sier? Trolig ikke. Papegøyer vet aldri hva de sier. De er bare skapt for å gjenta noen lyder. Nå er det svenske SEPO, tilsvarende PST, som har sluppet løs papegøyene. De sier at alternative medier sprer antistatlige konspirasjonsteorier, og at disse er en trussel mot demokratiet. Antistatlig, nok et moteord for de her papegøyene, lag merke til det. Alternative medier pekes ut som en trussel mot den frie, demokratiske samfunnet av papegøyene i SEPO. De sier også at alternative medier utgjør en trussel mot det eksisterende demokratiske system. Så, når SEPO og andre rikspapegøyer ytrer slik diffust svada, har vi dessverre ingen i medstrømsmedia som tør å stille noen kritiske og konkrete spørsmål. Det er helt sikkert derfor livet for en papegøye blir mye enklere bare den blir kvitt det der hersens alternative mediene, sånne som oss. Altså, jeg skal ikke gå inn på forskningsrapporten som ligger til grunn for det her papegøyeriet. Den forskningsrapporten er skrevet av 3 antatt kvoterte unge kvinner med et sinn som befinner seg langt ut på den ekstreme venstre siden. Men jeg vil stille et spørsmål som de er skånet for. Jeg vil stille flere spørsmål som de er skånet for. Når de sier at vi er en trussel mot demokratiet, hva betyr det? Hva mener de? Altså, et demokrati fungerer på følgende måte. Alle over 18 år leverer med 2 års intervall, i norsk sammenheng da, en stemmeseddel i en valgurne. Dette er for å sikre at alle har lik mulighet til å påvirke hvem som skal velges inn i parlamentet. Så, det at jeg påpeker det faktum at det europeiske folk er i ferd med å bli byttet ut gjennom lave fødselsrater og masseinnvandring fra fremmede med høye fødselsrater, vil det føre til at mennesker i stemmeberettighet alder blir forhindret fra å komme seg til valglokalene for å stemme? Er det den type logikk de prøver å finne? Jeg ser den ikke. Deretter skal stemmesedlene telles opp på en forsvarlig måte for å sikre riktig resultat, sånn fungerer et demokrati. Så hvis jeg påstår at alle mennesker skal selv få bestemme hva de skal få sprøta inn i sin egen kropp, vil det på noen som helst måte forstyrre valgfunksjonærer når de stemmer? Hvor er logikken? Så, i et demokrati skal de respektive parlamentarikerne fra de respektive partiene forhandle slik at det enten med koalisjoner eller støtte fra et flertall av parlamentarikere blir dannet en regjering som skal styre den daglige driften av nasjonen. Sånn funker et demokrati. Så når jeg sier at det går an å elske hvem man vil, uten å underkaste seg de tvilsomme organisasjonene Pride og Fri, bidrar jeg da med å gjøre det umulig for parlamentarikerne å bli enige om en regjering? Er det på den måten de ser for seg at vi er en trussel for demokratiet? Jeg ser ikke noe annet. Det er slike spørsmål som vil ha stoppet nebbene på papegøyene, men de mediene som papegøyene aksepterer, stiller ikke de spørsmålene.
De mer opptatt av å demonisere frie medier og si at de en trussel mot demokratiet om de selv ikke får ha enerett på formidling av informasjon. Så informasjonsmonopol. Og en ting til, som trengs for å opprettholde et demokrati. Ytringsfrihet for alle, for å sikre at all viktig informasjon og alle synspunkter kommer fram til dem som er viktigst av alt i et demokrati, nemlig velgerne. En helt fri og uavhengig presse er noe som papegøyene mener Putins Russland behøver. Samtidig som det her hjem skal være en trussel mot demokratiet. Så når de sier at vi og andre alternative medier er en trussel mot demokratiet, hva betyr det? Hva mener de?